alternativ, altså et sånn som dette selskapet her, mor her, kan velge om, ja, om den skal vurdere etter vanlig verdsettelse, eller om man skal bruke egenkapitalmetoden, hvis det er i hvert fall tilknyttet selskap. Hva er begrunnelsen for å bruke, hvis det er, men nå er det et dotterselskap da, men hvis det var kun tilknyttet, skal komme tilbake til reglene der. Hva er motivet for å eventuelt kunne bruke, benyttes av egenkapitalmetoden? Ja, kanskje spesielt hvis det er et holdingsselskap, som da ikke har noen annen inntekter, så innebærer greit å vise det her. Du får et riktigere resultat. Øker du, ja, og du, klart, det som skjer her, det er jo at egenkapitalen øker jo noe også befinner litt igjen, for du må jo disponere et høyere resultat, og det øker jo kreditratingen til selskapet når de har et bedre egenkapital. Men øker det utbytte, og vi kan si at grunnen er at de ønsker å øke utbyttegrunnlaget, får bedre resultat, dermed bedre egenkapital, men poenget er at det her, den resultatøkningen som du har som en følge av det prinsippet her, eller bruke egenkapitalmetoden, det skaper et eget fond. Det går ikke til andre egenkapital, men det skaper et eget fond som heter fond for glemmet navnet her. Det heter fond for urealiserte gevinster. Det skaper et eget fond som er bunden i egenkapital. Så du øker ikke utbyttegrunnlaget på den måten her, men du øker egenkapitalandelen ved at du får økt egenkapital. For du får jo her mer å disponere, men dette kommer vi tilbake til. Skal vi se på lova, egenkapitalmetoden. Og da er vi på side et eller annet i heftet deres. På side 27, stemmer det? Nå skal vi se nærmere på egenkapitalmetoden. Vi har i grunnen vært ganske mye innom den allerede. Men for det første så definerer lova hva er et tilknyttet selskap. Der står det som tilknyttet selskap regnes foretak hvor den regnskapspliktige har betydelig innflytelse, men som ikke er datterselskap. Altså TS, som vi kaller tilknyttet selskap. Det som står først der da, vi skal ta ting gradvis her. TS er lik betydelig innflytelse. Men mindre enn 50%. For det er ikke datterselskap. For når du er større enn 50%, så er du datterselskap, sant? Men så står det noe mer her. Betydelig innflytelse skal normalt anses å foreligge når den regnskapspliktige eier så mange aksjer eller andeler at de representerer minst 20% av stemmene. Og da er det altså snakk om 20% her. Det vil si når de ligger mellom 20-50%, det er tilknyttet selskap. 20-50% selskap er tilknyttet selskap. Ok, hva sier lova da? Jo, den sier, altså det er jo to ting her da. Du har selskapsregnskap, og du har konsernregnskap. Skal bare prøve å liksom kategorisere hva lova sier. TS og datter. Der står det, investering i tilknyttet selskap skal vurderes etter egenkapitalmetoden eller generelle vurderingsregler i selskapsregnskapet. Altså G eller EKM, egenkapitalmetoden, i selskapsregnskapet. Er du med på det? Så står det investering i tilknyttet selskap skal vurderes etter egenkapitalmetoden i konsernregnskapet. Så da har vi faktisk ikke noe valg i konsernregnskapet.
datter da, investering i datterselskap skal vurderes etter egenkapitalmetoden eller generelle vurderingsregler i selskapsregnskapet. Men hva er konsernregnskapet på datter da? Konsolideres, sant? For der den konsolideres jo inn, det vil si 100%. Den konsolideres inn som 100% minus minoritet. Det er poenget. Altså her nå har vi egenkapitalmetoden, men hvis datter så konsolideres jo. Det var jo, altså i tilfelle oppgaver vi hadde, så var jo det egentlig et datterselskap. Der har de ikke brukt EKM, de brukte generelle i selskapsregnskapet, og der konsoliderte vi jo datteren inn. Ja, så står det noe, altså, flere plasser her, to plasser, at egenkapitalmetoden kan likevel ikke anvendes for midlertidig investering av tilknyttet selskap. Altså hvis det er sånn at du kjøpte en 30% andel i dag, og så selger du den i januar, eller februar, eller på nyåret, midlertidig, så er det bare kostpris, altså. Da er det bare kost. Så det er et langt, hvis du skal bruke egenkapitalmetoden, så skal det være et langsiktig perspektiv. Men så står det her nå også, vurdering etter egenkapitalmetoden. Hva innebærer det? Og det er jo dette som vi har snakket om til nå, at vi, når vi tok... Når vi tok dette selskapet, jeg husker ikke hva det heter, i oppgaven, så var det jo med korrigerte tall. Og så her beskrives metoden. Vurderingen etter egenkapitalmetoden innebærer at investeringen skal vurderes til en regnskapspliktig andel av egenkapitalen, og resultatandel skal inntektsføres eller kostnadsføres. Og derfor vi tok andel av resultat. Så står det, på kjøpstidspunktet skal investeringen vurderes til anskaffelseskost. Altså, du hadde jo 5000 i anskaffelseskost pluss 491 i andel av resultat. Så står det, resultat, og det her er viktig, resultatandelen fratrukket utdelingen fra selskapet, hva er det for noe? Utdelingen fra selskapet til utbytte, samt som utbytte, skal tillegges investeringen i balansen. Ved beregning, så kommer det som er viktig, ved beregning av resultatandelen skal det tas hensyn til mer eller mindre verdier på kjøpstidspunktet og interngevinster. Derfor, hvis vi skulle hatt et resultat, altså andel av resultat her, så hadde ikke det vært 1352, som er på en måte andel av resultat av bokført årsresultat, men det hensyn til at merverdier og interngevinster, som det så, derfor bruker vi 491 etter korreksjonene våre for merverdier med oppkjøpet og eventuelle interngevinster. Sant? Det som ligger i det vi nettopp sa, at... resultatet ved beregning skal ta hensyn til mer eller mindre verdier og kjøpstidspunktet og interngevinster. Det at vi bruker 491 i stedet for det resultatet langt der oppe. Så det er korrigert. Det er på en måte samme betraktninger som gjøres til grunn her som i konsernregnskapet. Når det gjelder beregning av merverdier og sånne ting. Vi skal illustrere metoden... litt videre med et eksempel fra det samme eksempelet som vi har gjennomgått tidligere, standardeksempelet, hvor du hadde en mor som da hadde andel på 60% i datter her, kjøpte et datterselskap, eller ja, kjøpte et datterselskap. Og så er saken den at datter har et resultat på 1870. Og så har man også dem, i Mo så har man da kun
en andel av resultatet utbytte i det, man har tatt det underveis. Det er klart at det som forstyrrer, altså hvis du for eksempel nå får ut et utbytte, så reduserer jo det andelen din. Det her kommer fram nå, som vi skal se på. Altså, men utgangspunktet her, det er at mor har da benyttet seg av opptjening av tatt utbytte, inntektsført utbytte fra datter. Og vi skal se litt på hvordan dette med utbytte spiller inn da. Her har vi for det første, hvis vi tar mors andel av årsresultatet bokført, så er jo det 1870 ganger 0,6, 1122. Men så måtte vi også ta hensyn til andel av merverdi i solgt tomt. Det var en merverdi på 1000 minus skatta av gevinst på 1000 og 0,6 av 432. Og så må vi ta hensyn til andel av goodwill på 60. Hvis du går tilbake, så er dette det opprinnelige taleksempelet som vi brukte, hentet fra læreboka til Oddbjørn. Og det gjør jo at vi her har egentlig, når vi hensyn tar da interne gevinster og mer og mindre verdier på oppkjøpstidspunktet, så er det ikke snakk om at vi har en andel av årsresultat på 1870, lik 1122, men vi har egentlig et årsresultat på 630. Altså hvis vi nå tenker parallellen til oppgaven vår, så bruker vi som sagt ikke 1352, men vi bruker korrigerte resultatet på Finn 91,2. Tilsvarende, i vårt tilfelle her, så bruker vi ikke 1132, hva er det jeg snakker om, øverst der, men vi bruker 630, altså et korrigert resultatet, når vi korrigerer for merverdier og interngevinster. Slik at parallellen her til 630 er fin 91, og parallellen til 1352, det er 1122 var det, den 1122. Og vi har også vist dere den merverdianalysen som opprinnelig gjorde da, her oppe, knyttet til oppkjøpet. Bokførtverdi, merverdi tomt, netto 720, og så var det, fikk vi da en goodwill på 300. Ok. Da må vi hensyn ta, vi må på en måte når vi nå skal korrigere her, så må vi vite hvordan man allerede har bokført, eller om man har bokført det utbytte. Det selskapet her, datterselskapet, eller vår datterselskapet, har besluttet i dette tilfellet å gi et utbytte på 1 million. Eller 1000. Vår andel av det er 600. Vår andel av det er 600. Det vil si at av de 630 som vi har opptjent, da, som er andel av resultatet i datter i år, så får vi i løpet av kort tid 600 inn som utbytte. Det får vi utbetalt neste år, i løpet av 6 første måneder neste år, så får vi utbetalt det, eller i hvert fall neste år, får vi utbetalt det utbytte. Da vet vi at av den opptjeningen her på 630, så får vi 600 i løpet av kort tid, som en fordring, som er inn på banken. Og det vi gjør i tilfellet der da kan vi ikke drive og selvsagt kjøre hele det her til dette, til pluss på aksjene. For det vi gjør da, her tenker vi at datter har allerede ført dette her som utbytte, en utbytteinntekt. Det vi gjør da, det er at vi redefinerer utbytte til å bli andel av resultat. I stedet for utbytte på 600, så fører vi nå et andelresultat på 630. Hvis de, jeg kanskje skal ta andre eksempler først, hvis de ikke har ført noe utbytte, skal jeg ta det først, tror jeg. De har ikke ført utbytte i hele tatt. Kan vi tenke oss. Altså, ikke ført utbytte. Det du da gjør, det er at du får et resultatforbedring, andel av resultat, finansinntekt på 630 uten skatt. Men poenget er at du da kan ta det som er utbytteandelen av det til andelen kapital, mens resten går for dette fond for vurderingsforskjeller eller dette fond for gevinster. For urealiserte gevinster. Det er litt forskjellig benevnelse her. Slik at av den 630, så er det som du får i form av utbytte, det kan da gå til andelen kapital, men resten går til dette fondet, som dette bundne fondet. Tilsvarende
her oppe, så vil da utbyttedelen være fordring, mens andel resultat utover utbytte på 30, det går til økning i aksjeridé. Altså i det oppgaven vår med 491,2, så sa jeg ingenting om utbytte, for det var ikke noe utbytte. Men hvis det er sånn at, hvis det er sånn at du allerede får 600 av det opptjente resultatet på 630 i form av utbyttebetaling, så kan du ta hele det til egenkapital, og da resten på 30 går da til dette fondet, det bundne fond. Altså, ikke bokført egenkapital, utbytte i hele tatt. Det vi gjør da, er at vi, men det beslutter, vi bokfører ikke utbytte i opptjeningsåret, men det beslutter i datterselskapet at det skal gis utbytte på 600. Da tar vi og fordeler, alt vil inngå i en post, andel av årsresultat, men det fordeles med 600 på andel egenkapital og 30 på dette bundne fond. Og i balansen så vil da aksjer i datter øke med 30, men så vil det ligge 600 som er utbyttefordring som du får utbetalt i løpet av neste år. Altså her tenkes det at du har dette opptjent utbytte i år på 600, men du får jo det utbetalt først neste år. Og det er to alternative måter å håndtere det utbytte på. Det er enten å inntektsføre det opptjeningsåret, eller å inntektsføre det utbetalingsåret. Dette skal vi komme tilbake til neste gang, hvor vi skal se på periodisering av utbytte, blant annet. Hvis selskapet fra før ikke har bokført noe av utbytte, så, og nå skal inntektsføre andre resultat, så fordeles det på en utbyttefordring, for at du får jo, altså du kan si at ok, du har tjent kjempebra på det her, 630, men du får ikke utbetalt alt sammen, du får kun utbetalt 600, da går de 600 til annen kapital, mens de øvrige 30 går til et bundet fond, og de øvrige, og fordringen fordeles da med utbyttefordring på 600 og økning i aksje på 30. I vårt tilfelle i stad så var det jo kun økning på 491,2, eller hva det var, der, og så var det økning i fonden her på 491,2, bundet fond. Og det var jo fordi at det ikke var utbytte involvert i hele tatt. Hvis det nå hadde vært utbytte, hvis utbytte var ført på forhånd, og det har de jo full anledning til å gjøre, og inntektsføre utbytte i opptjeningsåret, vel, da ville det bli snakk om en reklassifisering, for da måtte vi reklassifisere det utbytte, slik at det i sin helhet gikk inn i andel av resultat på 630, reklassifisere, og da måtte vi de 30 også gå til dette fondet, det bundne fond, men da har vi allerede bokført til annen egenkapital utbytteinntekter. Så da vil utbytte allerede være der, og da er det kun snakk om å bokføre i tillegg de 30 som tillegges aksjer, og som også da har sin motpost i dette bundne fondet. Så vi ser at det ikke er noe, i sluttbalansen så er det jo akkurat samme tallene som framkommer. Men du må hensyn ta om hvordan utbytte er ført før vi kommer inn. Dette med utbytte, tidspunkt for inntektsføring av utbytte, det skal vi komme tilbake til senere, for det har noe med periodiseringsreglene å gjøre. Men det er klart at det er jo ja, det er noe med sannsynliggjøring og sånn å gjøre også. Og det er klart at hvis du er et datterselskap, la oss si du har et datterselskap hvor du har sitt med eier store eiendeler, så har du jo ganske bestemmende innflytelse. Da kan du være med på en måte bestemme utbytte, og da kan du på en måte inntektsføre utbytte i opptjeningsåret. Dersom du nå har bare en liten aksjepost på 15% eller under 20%, så har du ikke noe påvirkning, og da må du vente med å inntektsføre utbytte til du faktisk har mottatt det i utbetalingsåret. Men i noen tilfeller kan du på en måte ta utbytte i opptjeningsåret. Og det vet de mange som har gjort, blant annet for å øke utbyttegrunnlaget.
Skjønte dere den? Hvis vi nå tenker oss det tilfellet her, da. For det er litt viktig at dere, altså utbytte, det går rett på egenkapitalen. Altså hvis vi nå tenker oss et selskap, eller en morselskap her, som da skal motta 600 utbytte. Altså, det er opptjent i år, og det, men det skal utbetales neste år. Altså hvis vi tenker oss mor. Hvis den, altså alternativ, skal vi se hvordan skal vi gjøre det her. Føring av utbytte. Alternativ A er ved utbetaling. Når utbytte utbetales. I år 1 da, så vil jo årsresultatet være null. Og i balansen så vil annen EK være null. Ingen mulighet for å gi utbytte fra mor igjen da. Men jeg tenker på at mor mottar utbytte på 600 fra datter. Annen kapital er null hvis du venter til utbetaling. Utbetaling finner sted i år 2. Hva skjer i år 2? Jo, da får du årsresultat på 600 som finansinntekt, sant? Det er liksom en finansinntekt mottatt utbytte, og da får du en annen kapital her med 600. Det er hvis det skjer ved utbetaling. Ved opptjening så opptjener jo datterselskapet dette resultatet og skal som gir grunnlag for utbytte i år 1. Og da vil du kunne her inntektsføre andel av utbytte allerede i år 1. Da får du et årsresultat. Det er jo skattefritt utbytte mellom selskap. Det skattes når det utbetales aksjonær. Da vil du få annen utbytte årsresultat her på 600 og annen EK på 600. Her i år 2 så vil jo årsresultatet da bli null. Og annen EK vil bli 600. Sånn, IB på 600 minus 0 er 600. Tilsvarende her, annen EK på 0 pluss resultat, UB 600. Hva er forskjellen på de to her da? Altså jeg har vært borte i tilfellet når jeg var i Viso, så var det selskap som satt og ventet på resultatet til selskapet de hadde en andel i, slik at de kunne inntektsføre utbytte i opptjeningsåret året før. Satt og ventet på resultatet. Og det var som du sa i sted, hvis du da har mange selskap, at du er et holdingsselskap, hvor du kun har sånne andeler, så er det jo kanskje litt fristende da, å vise det resultatet underveis. Men hvorfor satt en del av seg selskapet da og ventet på årsresultatet i det selskapet man da eier andel i, for å få tak i utbytte? Jo, det pyntet jo på resultatet. Du får jo resultatet ett år før. Du får jo resultatposten ett år før. Og hvis det er eierne her, godt denne eierne her for eksempel, kunne godt tenke seg å ta et utbytte for år 1 på 400. Altså utbytte i seg selv da. Eierne i mor ville selv ha et utbytte ut av mor. Vel, så ville de ta det utbytte ett år før. Fordi de har inntektsført utbytte ett år før. For grunnlaget for utbytte, hva er det? Jo, det er annen kapital. Og her får du jo annen kapital et år før der borte. Så vi var borte i tilfellet da vi satt og ventet på utbytte.
for å kunne inntektsføre utbytte i opptjeningsåret, slik at eieren av selskapet, mor her, kunne ta ut utbytte allerede det året. Det kunne også være en begrunnelse, andre begrunnelse kunne være at det øker egenkapitalandelen, og dermed gjør selskapet mer kredittverdig. Men hvem kan tillate seg å inntektsføre utbytte så tidlig og ta det opptjeningsåret? Vel, det skal vi se nærmere på neste gang når det gjelder regnskapsføring av inntekt, når du kan periodisere. For det, du må jo på en måte, du kan ikke gjøre det dersom du på en måte ikke har noen påvirkning på utbytte, altså dersom du bare har en liten eierandel. Men hvis du har en eierandel på 20% eller mer, så kan du gjøre det. Så, men det skal vi kikke nærmere på, hvem som kan bruke B, og hvem som må bruke, i hvilket tilfelle du vil bruke A. Det er klart, er det bare en filleandel, så må du bare vente til utbetaling finnes det. Men det skal vi se litt nærmere på neste gang. Så det er det egenkapitalen går ut på. Den er ikke så vanskelig egentlig, men det er stor forskjell på ikke kunne noe om den og kunne litt om den. I midtime nå skal dere få ta oppgave 6 knyttet til egenkapitalmetoden. Men jeg tenkte vi resten av tiden kunne vi bare kikke litt på jeg tror jeg heller skal bruke oppgave 5 som et eksempel i stedet for å bruke som oppgave, for å si det sånn. For her kommer det samme fram egentlig. Så vi skal bruke det. Det her er jo et eksempel som dere har i læreboka til Oddbjørn også, men jeg har tatt det med her for å liksom ha alt på en plass. Hvis vi nå tenker oss, altså det her er eksempel 5, oppgave 5, en bruker den som eksempel i stedet for oppgave. Hvis vi tenker oss at selskap A kjøpte i begynnelsen av år 1 60% av aksjene i nyselskapet B for 3000 pålydende kurs. Og selskap A regnskapsfører aksjene etter kostmetoden. Og vi har disse sammendragende årsregnskapene for A, de tre første årene. Og her står det aksjer i B, sant? De har investert for aksjer i B på 3000. Og så ser du også at de har en fordring på utbytte i B på 300 og 450 og 480. Ser du det? Så de har allerede inntektsført utbytte i opptjeningsåret som en fordring. Det her ser dere også da i regnskapet, hvor de da har bokført opptjent utbytte ved opptjening. Sant? Opptjent utbytte fra B på 300, 450 og 480. Ligger altså motpost, fordring her oppe. Dere skjønner nå forskjellen på bokføring av utbytte ved utbetaling og bokføring av utbytte ved opptjening. Sant? Det som er vist her. Det er bare en tidsforskyving, men en viktig tidsforskyving. Ok, og så står det at selskap B har hatt denne resultatutviklingen. De har hatt årsresultat på 1000 i år 1, 1100 og 1200. Og vi eier altså her 60%. Hva skjer da? 60%, ja. Det vil si, hva har da vært vår andel av resultatet i de tre årene? Årsresultat i B er 1000. Årsresultatet er etter skatt, sant? 1000, 1100 og 1200. Og dette var i år 1, 2 og 3. Vår andel av resultatet var den 60%. 600. Hjelp meg. 660. 720. Minus utbytte. Hvor mye var utbytte de tre årene?
300, 450 og 480. 300. 430 og 450. Altså andel utover utbytte det er 300. Må ikke hjelpe meg her. 210 blir det ikke? Nei, 230. Må hjelpe meg her da. Stemmer tallet? Ja, tror det. 220 pluss 50 er 270. Altså, det det her sier, det er jo at at vår andel av utbytte er så stort, men vi mottar allerede vår andel av resultatet er så stort, men vi mottar jo dette her som utbytte ganske fort. Så vi mottar, altså du kan si, en del av resultatet, det mottar vi i form av utbytte relativt fort, så vi tar ut dette resultatet i form av utbytte. Utbytte 300, 450 og åja, unnskyld, ja, du, det var, jeg trodde det var 210 år igjen, 210 der nå, og så var det 480 her, ja, og da har vi 240 her, blir det ikke? Sånn blir det, ja, bra, det var, jeg mente at det skulle være 210 der, så. Altså vi har hatt resultat sånn og sånn, men så har vi mottatt utbytte. En del har vi tatt ut i form av utbytte. Og så kan vi på en måte, kan vi si her nå, akkumulert da. Andel utover utbytte akkumulert, det er jo 300 her. Her er det 510. Blir ikke? Og så blir det 750. Ja, og hva skjer egentlig da? Skal vi se. Må jeg bare bla litt her. Ja, og i dette her litt bakvendt da. Men det som skjer da, det er at skal vi se, jeg tror det blir litt forvirrende. Nå har vi ikke løsningen. Jeg kan ha tatt den på en annen måte, men dere har jo... Nå skal jeg legge ut komplette løsninger i dag forresten på hele konsern, eller foretaksintegrasjonen. Da. Men det som skjer her nå, det er jo på en måte at det som skjer, det er at utbytte som vi mottar, det går ut av annen innkapital. Mens dette akkumulerte utover utbytte, det går ut av dette bundne fondet. Og det som skjer da, det er jo at aksjene som egentlig var her verdsatt til 3000, de øker jo andelen av dem, eller balanseført verdi av dem, øker jo med det akkumulerte til utbytte. Andel av utbytte utover utbytte. Skal vi se. Ja. Slik at, altså, hvis du tenker nå, aksjer i det, og, altså hvis vi tenker oss balansen da, skal vi se. Jeg må bruke hele tavlen. Hvis vi tenker oss i balansen da, aksjer i det og dette fondet, bundefond,
de aksjene var jo egentlig kjøpt for 3000, sant? Ved utgangen av år 1 nå, så vil de aksjene være verdsatt til 3300. Og det bundne fondet vil stå med 300. Mens resten av andel av resultat, det får vi da som en utbyttefordring og bokført som under annen egenkapital. I år 2 så vil jo andel av resultat utover utbytte øke med 210. Da vil de aksjene her øke med det til 3510, og det fondet her vil øke med 510. I år 3 så vil fondet og aksjene øke med 240 til 750, og fondet tilsvarende med 750. Bundet fond. Mens du kan si, mens utbytte vil jo være på vanlig måte gå til annen egenkapital. Så du kan si det som da baller på seg under aksjer i det, det er det vi har hatt vår andel av resultat trukket fra det vi har tatt ut i form av utbytte av resultatet underveis. Hva dersom vi tar ut mer utbytte enn andel opptjent da, et år? Vel, da vil det redusere posten, eller begge postene. Så poenget er, altså vi tar vår andel resultat, trekker fra utbytte, utbytte på vanlig måte, utbytte kan vi ta uansett, men det vi tar da av andel resultat utover utbytte, det går til økning av balanseposten, av posten. Og dette bryter jo med kostprinsippet, anskaffelseskost, altså de generelle vurderingsreglene. Og det er fullstendig tillatt å gjøre det. Men betingelsen er at vi da har at det er minst 20% av aksjene, såkalt tilknyttet selskap. Men man må her også gjøre en sånn vurdering som er gjort i tilknytning til konsernregnskap, altså med dette med merverdier og mindreverdier, og eventuelt sånne interne gevinster, på samme måte med å sette opp en sånn oppstilling på samme måte. Og da tenkte jeg at dere skulle se på den oppgave 6 i heftet. Og da må dere gjøre en sånn først må dere gjøre en sånn goodwill-beregning, altså en sånn merverdianalyse som vi kaller det, og deretter gjennomføre en sånn resultatfordeling. I det tilfellet der så er det snakk om en 80%, altså datterselskap da, en 80% andel som vi skal komme tilbake til. Ja, det fondet som da motposten her, det brukte feil navn i stad, men det heter, det fondet som brukes, det er fond for vurderingsforskjeller. Det kalles fond for vurderingsforskjeller. Det bundne fondet. Slik at mens utbytte går til egenkapital, annen EK, så går dette akkumulerte utbytt utover akkumulert andre resultat utover utbytte, det går til fond for vurderingsforskjeller. Men det er da et bundet fond som ikke kan tas med ved beregning av maksimalt utbytte. Oi, hva var det for noe igjen da? Ja, det skal vi komme tilbake til. Vi skal begynne å repetere snart. Så da tenkte jeg at dere i midtimen nå skulle kan gå gjennom oppgave 6, og så
skal vi da etter midtimen gå gjennom den, og vi skal også gå gjennom den oppgave 7 i heftet, og skal bruke det til å gå gjennom hva som skjer året etter, eller 2 år etter oppkjøpet. Så da blir det oppgave 6 i pausa, men jeg kommer også til å gå gjennom oppgave 7 i salg, så vi kikker på den tidligere dag. Okay.